klar til å kjøre ponyløp? Da skritter Iso fram! Det er straks klart for dagens første ponyløp, og i dag har vi flere kusker som nettopp har tatt ponytravlisensen og kjører sitt første løp. Vi ønsker dem lykke til! Jeg er skikkelig spent. Veldig mange sommerfugler i magen. Det er mitt første løp. Ok, da er vi klare for ponyløp. Da er det viktig å huske å kjøre rette linjer, rose ponyen sin og passe på tempo. Så er det jo noen som kjører sitt første ponyløp i dag. Det er jo litt ekstra stas. En ekstra lykke til til dere. Ponyer, klar for defilering. Nå må jeg virkelig huske alt det jeg har lært på kurset. Nå må alt stemme. Jeg skal i alle fall gjøre mitt beste for å vinne. Da er defileringen i gang, og først ut er Kristina med hest nummer 1, Isor. Jeg håper at han virkelig gir alt på løpet. Klar. 1. 2. Kjør! Jeg drømmer om å kjøre stortrav med de beste kuskene i Europa.